Dette en film som forteller litt om hva kiropraktikk kan hjelpe deg med, og hva du typisk vil oppleve hos kiropraktoren. Norske kiropraktorer autorisert helsepersonell. De har 5-årig universitetsutdanning etterfulgt av 1 års turnustjeneste. Kiropraktoren fokuserer på å diagnostisere, behandle og forebygge lidelser i nerve-, muskel- og skjelettsystemet. Ordet kiropraktikk fra gresk og betyr å behandle med hendene. Kiropraktikkens historie startet for over 100 år siden i USA, da kiropraktikkens grunnlegger D.D. Palmer satte ryggsøylens funksjon i sammenheng med nervesystemets integritet. Gjennom årene har kiropraktikken utviklet seg til å bli en moderne, vitenskapsbasert helseprofesjon med muskel- og skjelettlidelser som hovedvirkeområde. Parallelt har kiropraktikk i stadig økende grad blitt integrert i det etablerte helsevesen, samt innen forskning og utdanning. De vanlige lidelser kiropraktoren behandler vondt i rygg og nakke, hodepine og migrene, smerte i skuldre, albuer, håndledd og fingre, inkludert senebetennelser og musarm, smerter i knær, ankeledd og føtter, ischias og utstrålende smerter, prolaps, whiplash, svimmelhet, bekkenplager, idretts- og belastningsskader og andre plager i muskel-skjelettsystemet. Kiropraktoren behandler også en lang rekke lidelser som kan stamme fra låsninger og feilstillinger i ryggraden, men gir symptomer helt andre steder. Kiropraktoren kan hjelpe deg gjennom hele livet. Mange gravide får hjelp. Småbarnsforeldre oppsøker kiropraktoren for behandling av barn med ulike smerteplager samt for eksempel kolikk og astma. Stressede voksne med brystsmerter får hjelp til å se følgene av hva en hektisk livsstil kan gjøre med kroppen. Også mange eldre får god hjelp hos kiropraktoren og unngår at helseproblemene tårner seg opp. Kiropraktoren stiller diagnose på grunnlag av sykehistorie, klinisk undersøkelse, bevegelse og kroppsanalyse og eventuelle billeddiagnostiske funn fra røntgen, MR, CT eller ultralyd. Mye av undersøkelsen foregår ved at du forteller om plagene. Kiropraktoren studerer ditt bevegelsesmønster, utfører ortopediske og nevrologiske tester og kjenner med hendene på muskler og ledd. En kiropraktisk behandling kan foregå på mange måter. En av de vanligste behandlingsteknikkene en spesifikk leddkorreksjon, også kjent som manipulasjonsbehandling. Ved å rette en rask og spesifikk impuls i leddet separeres leddflatene, trykk i leddet blir redusert og man får en kavitasjon, en klikkelyd. En leddkorreksjon gjør sjelden vondt og dokumentert trygg og effektiv. En rekke nevrofysiologiske virkninger forbundet med denne behandlingsformen. Kiropraktisk traksjonsbehandling utføres på en benk der kiropraktoren kan strekke og bevege spesifikke segment i ryggsøylen. Kiropraktiske bløtvevsteknikker eksisterer i mange forskjellige varianter og anvendes i hovedsak for å påvirke spenningstilstander i muskulaturen. Manuell triggerpunktbehandling mye brukt, gjerne i kombinasjon med tøyninger. Mosjon og egentrening en naturlig del av behandlingsopplegg for pasienter med smertesyndromer og belastningslidelser. Treningen kan omfatte styrkeøvelser, kondisjonsøvelser, uttøyninger og avspenningsteknikker. Informasjon til pasienten i form av råd og veiledning en viktig del av behandlingen. Gjennomgang av pasientens arbeids- og familiesituasjon, fritidsaktiviteter og generelt fysisk aktivitetsnivå nødvendig for å kunne gi riktig veiledning. I likhet med leger kiropraktorene primærkontakter i Helse-Norge. Kiropraktoren kan sykemelde sine pasienter i inntil 12 uker, samt henvise til spesialisthelsetjeneste, fysioterapi og billeddiagnostiske undersøkelser. Pasientene får direkte refusjon uten legehenvisning ved besøk hos kiropraktoren. Kiropraktikk en effektiv behandlingsform med få bivirkninger. Kompetansegarantien ligger i autorisasjonen og medlemskap i Norsk Kiropraktorforening.